Når jeg ikke føler meg god nok, og alle raser forbi, og ingen vil høre på det jeg har å si, når tankene veks og blir store som fjell, da må jeg tørre å være tru mot meg selv. Det er jo veldig viktig å være seg selv. For hvis du ikke er deg selv, så tror de at de kjenner deg, men så kjenner de deg egentlig ikke, fordi du bare viser en fake side av deg, den som egentlig ikke er deg. Jeg tror at mange liksom tar på seg typ masker da, for å skjule hvem de egentlig er, fordi de er redde for hva andre skal tenke om det. Hvis de for eksempel har en annen mening eller like da og da, så kan det kanskje hende at noen synes det er teit, og så lager de noe ut av det. Så for at folk liksom skal slippe det da, og slippe det presset, og slippe liksom de ryktene og sånn da, så tror jeg at folk tar på seg masker bare for å komme inn i flokken og bare slippe alt det der. For da skjuler de liksom seg selv med den masken da, så de gjemmer seg bak den. Men det som er dumt er at hvis de har på seg den masken, så da skjuler jo masken hvem det er. Og da, altså, da mister du på en måte litt deg selv da, hvis du lar den masken bestemme hvem du skal være hele tiden. For da får jo ikke andre sett hvem du egentlig er. Og hvis de bare blir kjent med den masken, så blir de jo liksom ikke kjent med deg på ekte. Jeg er en jenta som liker veldig, veldig mange ting, og har mange interesser. Jeg er for eksempel veldig glad i skuespill, og jeg er veldig glad i å skrive, og veldig glad i å tegne, og veldig glad i ting som bare er kreativt da. Og så synes jeg det er veldig kjekt å være med dyr, og være ute, og liksom være med venner, gjøre ting seg sosialt. Jeg er 13 år, og jeg kommer fra Husnes. Og her på Husnes, eller selve Kvinnherad, så har vi veldig, veldig fin natur. Og masse fine tre, og fin sjø, og fine vatten. Og jeg er veldig, veldig glad i å være ute. For det er så fint å liksom kunne gå i naturen og se ulike landskap og ulike plasser. Og det er veldig fint å se og være der. Og det jeg synes er veldig kjekt, det er på en måte når jeg tegner at jeg kan på en måte lage min egen verden, eller jeg kan liksom skape akkurat det jeg har lyst til å skape. Og så det er liksom ikke en oppskrift på hva jeg skal lage, jeg kan bare bruke fantasien akkurat som jeg vil. Og når vi skuespiller, eller når jeg skriver, så kan jeg gjøre akkurat det samme. Det er så kjekt å liksom kunne lage sitt eget univers, og liksom kunne bare leve seg inn i noe som er magisk. Det synes jeg er veldig kjekt. Og så er det veldig kjekt å skrive og skape en historie. Og det synes jeg er veldig gøy. Så har jeg skrevet en bok som heter Sita Black. Et spennende døgn. Og den har vært i butikkene på Nordli her og i Valdres. Og så var den i aviser, så da ble den liksom reklamert litt for. Her i denne boken er det jo veldig masse som skjer, og masse om å liksom skulle være seg selv. Det er jo det boken handler veldig masse om, da. Så her er det liksom de populære jentene i klassen til Sita, Nikki, Felicia og Iselin. Jeg kan av og til føle meg litt annerledes på mange måter. Fordi at jeg kanskje tenker av og til litt annerledes og interesserer meg for litt annerledes ting. Mange er jo for eksempel opptatt av å spille og sånn. Og jeg kan synes det er kjekt av og til, men det er liksom ikke noe jeg interesserer meg for.
når jeg har det aller best, så sitter jeg enten, for eksempel hvis jeg har det veldig kjekt med noen venner eller med familie, eller så sitter jeg og tegner. Og så, hvis jeg sitter og tegner, så blir jeg helt i min egen verden. Ofte hvis for eksempel mamma roper på meg, så kan det være at jeg ikke svarer, for jeg er så opptatt med det jeg holder på med. Sånn er det hvis jeg er med dyr, eller hvis jeg skriver. Det er bare sånn, hvis jeg holder på å skrive noe, så er det bare shh. For da får ikke folk snakke til meg, for da er jeg så inne i verden, da må ikke de forstyrre meg. For da holder jeg på med noe. Så det som oftest når jeg holder på med ting jeg liker, det er da jeg liksom, det er da jeg koser meg skikkelig. For da får jeg på en måte holde på med det jeg liker, og da får jeg være meg selv. Og, jeg har skrevet på en måte en grunnhistorie og manuset til en film. Og det, altså, det er en så spennende historie. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne med å fortelle hele. Det er masse som skjer. Det er drømmescenen, og så sier Adira at hun må snu seg. Og så spør Astoria hvem hun er. Og så sier Adira at hun har en viktig beskjed til Astoria. Og så sier hun, du er den utvalgte. Og så sier Astoria, hva mener du? Sier Adira, bestemor de valgte deg. Bestemor? Og så sier Adira, dronning Sylvie, følg krystallen, følg lys i den. Sier Astoria, hva krystall? Og sier Adira, du finner en kisse til foreldrene dine. Lykke til. Astoria vet hun har bestemor, men hun tror hun er død. Men det er sånn at for mange, mange år siden, så var det en bestemor som heter dronning Sylvie. Og hun var en dronning. Hun var dronning til alvefolket. Og så finnes det liksom mørkets herre da, Vagator. Han bestemte seg for å utrydde hele alvefolket og alveriket, for det er de som på en måte får verden til å gå, det er de som får ting til å vokse og leve. Og så begynte de da å, liksom de onde, de begynte å på en måte prøve å få tak i henne da. Og dronning Sylvie, hun hadde en veldig god venn som heter Vigaro. Men han var ikke helt trygg på seg selv alltid. Så en gang så fikk Vagator, det er liksom mørkets herre da, og Argon, det er en, liksom, han som er under Vagator, da han vil det samme som Vagator. Så fikk de tak i Vegard da, og de sa enten så hjelper du oss, eller så dreper vi deg. Så han bestemte seg til slutt for å hjelpe dem da, med å få tak i dronning Sylvie. Og dronning Sylvie fikk på en måte vete litt om dette da, om at det snart så skjer det noe, så hun rømte fra alveriket for å beskytte dem. Og så drar hun vekk da, men de får tak i henne. Men før de liksom klarer å sluke henne inn i mørket og liksom fjerne henne da, så klarer hun å overlevere alle kreftene sine til jenta, og det er Astoria. Når jeg for eksempel skrev Astorias hemmelighet, så på en måte puttet jeg veldig masse av meg selv inn i Astoria, og fikk fram den Bea som jeg av og til skulle ønske at jeg kunne være. Og at det var liksom noe mer enn bare da man ser rundt oss, og at det var en annen verden. Det hadde vært så gøy. Så det var da jeg prøvde å lage litt med Astorias hemmelighet, da. At hun finner ut at hun liksom er, at hun egentlig ikke er den hun er, da. Og at hun finner ut at hun kommer fra en annen plass. Og da syntes jeg det var veldig kjekt å kunne skape. Så det var egentlig veldig lett for meg når jeg skulle spille Astoria, for da fikk jeg på en måte spille den jeg av og til skulle ønske at jeg kunne være. Liksom, det var egentlig veldig enkelt å spille henne, så jeg klarte veldig lett å skildre Bea og Astoria da. For masse av Bea er i Astoria, og masse av Astoria er i Bea. Selv om det er mange ulikheter, så er det mest likheter. Hvis du liker skuespill, så må du på en måte skildre skuespill og hverdagen din. For du kan ikke dra skuespillet inn i hverdagen din. Du må liksom skildre det. Fordi skuespill må du gjøre hvis du faktisk skal skuespille noen andre. Ikke i hverdagen, for da må de liksom bli kjent med deg. Ikke med den falske deg. For folk må jo bli kjent med deg, og ikke den du prøver å skuespille. Du må jo være deg selv. Jeg tror at det onde er i verden, for jeg vet jo at det er jo mange folk i verden som ikke vil alle godt. Og da tok jeg på en måte litt med i Astorias hemmelighet da. For i sånn virkelig verden så er jo mange, noen folk er jo de som bare vil godt mot alle og sånn. Og i Astorias hemmelighet så er det på en måte alvene da. Og så er Vagator og Argon og hæren hans da, det er liksom de onde som vil
utrydde alverne, for hvis de utrydde alverne, så utrydde de livet i verden, og da skal de liksom få alt til å bli dødt. Og, for det er jo liksom alverne som holder livet oppe da. Mange andre skapninger, men det er liksom alvernes hovedoppgave da. Så det var liksom, jeg blandet liksom litt virkelig verden inn i Astorias hemmelighet, sånn som jeg gjorde med meg og Astoria. Så det var liksom, det er ganske likt på en måte, bare at det er litt på en annen måte. Så ja, det var egentlig det jeg gjorde da, for å liksom kunne få fram litt ting på en liksom, på en måte da, i filmen, så kunne på en måte folk kjenne seg litt igjen på mange ulike ting. For eksempel hvordan Astoria har det, og at du kanskje sliter å være med deg selv og finne din plass, og at kanskje det ikke finnes alltid gode folk i verden, og at mange er gode. Det er jo mange måter å se verden på. Men jeg fikk i hvert fall, jeg prøvde i hvert fall å få litt av verden inn i Astorias hemmelighet da. Jeg sa jo at jeg var veldig glad i dyr, og det er på mange måter, fordi dyr, de tenker ikke ting om deg. For eksempel, altså, hvis du er deg selv, så tenker ikke de liksom over, nei, det var teit, eller noe sånt. Du kan liksom være deg selv med dem fullt og helt, og du kan ha det kjekt med dem. Og du kan, altså, hvis du har et dyr, det gjelder egentlig de fleste dyr, så kan du liksom snakke til dem, og du kan fortelle ting, og hvis du kjenner deg dyret veldig godt, så er det som om de forstår deg og hører på deg. Sånn, jeg har jo to marsvin, kjempesøte marsvin, og det er jeg veldig glad i, og jeg er blitt veldig godt kjent med dem. Og det er som om, selv om jeg kan snakke til deg, men de kan ikke snakke til meg med ord, men de kan på en måte snakke til meg med hvordan de uttrykker seg da. Så det er mange måter du kan snakke med dyr på. Og jeg pleier ofte, for eksempel hvis jeg er lei meg, eller hvis jeg bare har lyst til å fortelle ting til noen, så pleier jeg oftest å gå til marsvinene mine, og så snakker jeg med dem og koser med dem. Og så liksom er det som om de reagerer på det jeg sier. Og så trøster de meg hvis jeg trenger det og sånn. Så det er veldig fint med dyr på mange måter. Så hvis du har et dyr som du er veldig glad i, og du for eksempel ikke har, hvis du har noe du trenger å fortelle til noen, men du ikke vet hvem du skal fortelle til, så er det veldig lurt å fortelle til et dyr, fordi de kan ikke si noe på deg, de bare hører på deg og hjelper deg hvis du trenger det, og de bare lytter til deg. Og det er veldig fint. Jeg har det vel egentlig best hjemme. Det er jo da jeg klarer å være meg selv. På skolen så er jeg som oftest meg selv, men jeg sier vel ikke så veldig masse. Altså, jeg kan jo av og til tulle litt, og jeg kan jo tøffe meg selv, jeg også. Men da kan vel de fleste på både godt og vondt. Men jeg er vel egentlig meg selv på skolen, bare at jeg ikke sier så mye om det jeg mener da. Det er vel en sånn mellomting da. Og jeg er vel egentlig tryggest når jeg er med familie og når jeg er med folk jeg er trygg på. Det er jo det som er lettest da, med folk som du vet du kan stole på. Det er jo deg du er deg selv med. Fordi det er deg som kjenner deg best, og du kjenner deg. Og det er da det er lett å være seg selv. Av og til på skolen så kan det være sånne, for eksempel bestemte grupper da. Som for eksempel, altså noen vennegjenger. Og for eksempel hvis du av og til sliter med å liksom komme inn i en vennegjeng, så altså det er veldig vanskelig å liksom skulle plutselig komme inn i en vennegjeng, fordi du må liksom finne den plass i den gjengen din, så vet du ikke hva de tenker, og du vet liksom ikke helt hva, ja, du vet liksom ikke hvordan du på en måte skal være i den gjengen da, fordi du er usikker på hva de tenker. Altså det handler veldig mye om å være usikker på skolen, for du vet liksom ikke hva som er kult og hva du må gjøre for å passe inn. Så det er jo derfor folk tar på seg en maske, og de tester ut ting på hva. Hvis jeg gjør da, hva skjer da? Hvis det for eksempel, hvis jeg prøver å tøffe meg litt, hva skjer da? De liksom prøver å finne ut hva synes de er kult, hva kan jeg gjøre for å liksom bli likt. Det er liksom mange som prøver å gjøre sånne ting da, for å komme inn i en gjeng. For å få liksom få en bestemt plass i klassen eller i gjengen da. For å liksom, for å sette spor etter seg selv, sånn at folk, ja da, det er sånn du liksom må komme inn da, men det er litt dumt at det er sånn liksom. At det er sånn du skal komme inn i en gjeng. For liksom, du må vise deg på en måte som du egentlig ikke er for å komme inn i en gjeng. Og så hvis du liksom blir med i en gjeng, så du er med deg, men du føler at du egentlig ikke er med deg, for du får liksom, du er ikke deg. Du er der, men du er ikke der på en måte. Du blir på en måte ikke helt inkludert. Selv om de kanskje snakker til deg, så snakker de ikke skikkelig til deg, fordi det er aldri lett å liksom
bli skikkelig gode venner med noen når du aldri klarer å få være deg selv, for da klarer du liksom ikke å... Det er vanskelig å være med noen hvis du ikke får være deg selv, for da... Nei, det er bare veldig vanskelig. Og det er vanskelig for å bli kjent med nye folk også, for du vet ikke... Altså, hvis noen sier at de liker deg, eller hvis du møter noen som er sånn eller sånn, så blir du egentlig ikke helt kjent med dem, så du vet liksom aldri noe om hvordan de er, og de vet ikke noe om deg hvis du ikke er deg selv, hvis du har den masken på deg som de fleste har. For eksempel hvis alle hadde tatt av sine masker, bare se for deg hvor fint det hadde vært hvis alle bare kunne vært helt seg selv. Det hadde vært mye bedre, og det hadde vært lettere å kunne funnet en som du kanskje var lik med da. For hvis du er den falske deg, og du liksom, da er det ikke lett å finne noen som er lik på deg, for det eneste du ser er det falske. Men hvis nok alle er seg selv, så kan det jo hende at noen som har samme interesse som deg, og noen som er like som deg, da er det lettere å finne deg da. Lettere å finne noen som du passer sammen med og være med. Fordi da er det helt ekte. Da er det den faktisk liker å gjøre. Det er jo viktig at vi liksom ikke bare, hvis noen forteller ting, så er det viktig at du spør litt om det. Og ikke liksom bare gå ut ifra at det er sånn det er. At du spør litt for å prøve å finne ut, er det sånn? Er det faktisk sånn det henger sammen? At du liksom ikke bare liksom aksepter at alt blir fortalt deg, og sånn er det. At du liksom prøver å finne ut litt ting selv da. Altså det er som om hvis for eksempel det blir spredt et rykte på skolen da, så kommer noen å fortelle at for eksempel en i klassen, for eksempel heter Peter da, Han har skrevet noe på doen da. Eller han har gjort, for eksempel, han har tatt en ting fra læreren. Og du spør faktisk ikke han om det er sant eller ikke sant. Du bare går ut ifra at det er sant. Så er du med, for eksempel, på å skape det riktig. Eller du spør faktisk ikke han, er det faktisk sant? Du bare går ut ifra at det er sant. Og det er egentlig veldig dumt å ikke finne ut ting selv, men å bare gå ut ifra at det andre sier er sant. Fordi det blir litt feil, for tenk hvis det ikke er sant da. Da er det veldig dumt å bare gå ut ifra at noe er sant, men så er det egentlig ikke da. Så det er veldig lurt å på en måte undersøke ting litt selv da, enn å bare gå ut ifra at alt som blir sagt er sant. Fordi da er det lettere å finne ut, da finner du liksom svaret selv da, enn at andre skal gi deg svaret. Vi kommer jo på skolen for å lære. Og de forteller oss ting, vi er bare helt sikre på at det er da de forteller, da er liksom sant. Vi går liksom ikke inn for å liksom finne ut av det selv. Vi lærer det jo ikke selv, de bare forteller oss hvordan det er. Altså vi lærer jo ikke det selv, vi finner det jo ikke ut selv eller lærer at det er sånn det er. Vi bare liksom går ut ifra at det de sier er sant. Nå sier jeg ikke at det ikke er sant, men jeg sier at vi liksom ikke finner ut ting selv, vi lærer ikke. For eksempel hvis jeg går ut da, og så sier lærerne at det er på himmelen, der er det masse fugler og av og til skyer. Så går jeg for eksempel ut, og så gidder ikke jeg å undersøke det selv, for jeg tenker ikke over det. Men det er da vi må, liksom, vi må lære det selv, vi må finne ut det sånn selv, uten at vi bare får sagt at det er sånn det er. Fordi hvis de bare blir fortalt ting, hvordan skal vi da lære nye ting hvis alt vi blir fortalt er liksom allerede lært da? Hvis vi ikke får oppleve ulike liksom, situasjoner selv, og oppleve hvordan det kan være selv, uten å liksom bare bli fortalt at det er sånn. Fordi da får vi ikke hele opplevelsen av hvordan det er, hvis vi bare blir fortalt om det. For det er ikke det samme uten hvis vi faktisk lærer det sånn selv, og opplever det som de forteller det. I media for eksempel, der kan jo folk skrive hva som helst. Og da er det lurt å ikke bare gå ut ifra at det er sant, men å finne ut litt selv. Så det gjelder jo alle ting. Det gjelder jo ikke bare noen få ting innenfor min alder eller for voksne folk. Det gjelder jo egentlig alt og alle.
egentlig så ville ikke jeg gått på skole i det hele tatt. Jeg ville kanskje lært ting gjennom livet selv. Jeg kunne lært å skrive og sånn, kunne vi jo for eksempel lært en plass da, om du lærer deg foreldre dine eller folk som allerede har lært det. Det kunne du sikkert gjort, men selve skolesystemet og å gå på skole, jeg vil egentlig ikke glad i det hele tatt. Fordi at jeg skulle heller ønske at jeg kunne lært ting selv, for da, får jeg på, da blir det litt annerledes enn hvis du skal gå på skolen og lære det. Det er jo mange ting som er fint med skole også da. Du får møte nye folk og være med venner og sånn hver eneste dag, men da kunne du gjort utenom også. Så det er jo mange måter du kunne få venner på. Det er mange ting som du kunne gjort selv om det ikke hadde vært skole. Så egentlig, hvis jeg skulle valgt hvordan det skulle være, så hadde jeg ikke ville hatt skole i det hele tatt. Men hvis jeg måtte hatt skole, så ville jeg hatt mer kreativt og mer at du kan lære ting selv på en skole da. Og at det ikke er så strenge regler. Du må liksom ikke sitte i ro en hel dag. Du kan få gjøre litt ting du liker og lære det du liker. Men du må liksom lære grunntinger da. Du må for eksempel lære litt matte og skrive og lese. Men at du får gjøre mer det du liker også, for da blir skoledagen gøy. For da får du gjøre det du faktisk brenner for. Og så må du i tillegg lære det du faktisk må lære da. Sånne ting du trenger gjennom livet. Men det du også trenger gjennom livet er jo å holde på med det du liker. For hvis du ikke får gjøre det, da blir det jo ikke noe kjekt. Da går du og gruer deg til skolen fordi du må gjøre ting du virkelig ikke liker. Og sånn, så hvis du kunne kombinere liksom, skolen med ting du faktisk må lære, men også ting du har lyst til å lære, og ting du liksom vil gjøre som du interesserer deg for selv, så tror jeg skolen kunne blitt mye bedre, for du hadde alle likt seg på skolen. Fordi de kunne fått lært av ting de måtte lære, og få gjøre det de vil gjøre, og det de liker. Jeg synes egentlig at verden er på en måte litt rar og litt sånn. Jeg synes verden er rar på mange måter, innenfor mange ulike temaer. Men for eksempel det med penger kan jo være vanskelig for mange. Mange sliter jo med penger fordi masse er så dyrt og skatt. Og liksom, jeg synes at hvis du har kjøpt et hus, så altså, å kjøpe et hus skal ikke være så dyrt, synes jeg. Fordi alle må jo ha en plass å bo. Altså, hvorfor skal det være dyrt, og hvorfor skal mat koste penger? Altså, hvis alt, bare hvis, se for deg, hvis alt i verden var gratis, da hadde jo verden vært, altså, da hadde jo vi klart oss uansett hvis alt var gratis, for det er jo egentlig ingenting som krever at vi må ha penger, det er jo menneskene som velger jo det selv. Men hvis vi måtte ha penger, så håper jeg i hvert fall at alt blir litt billigere, på mange måter, sånn at det blir lettere for folk som ikke har så god råd å kunne liksom leve. For det er jo mange som har lite penger, eller er ikke mulighet til å ha, tjene så masse penger da. For eksempel en stor familie, så har mange unger som må ta seg av deg, og så skal de jobbe. De får jo ikke masse tid med familien da, hvis de skal drive og jobbe seg helt for å tjene penger. Så jeg synes at både å kjøpe hus og lønn, og, som bør være mye bedre for alle. Og så håper jeg at liksom, i fremtiden så skal man få lov å jobbe med det man virkelig vil. Sånn at det skal ikke være noen spesielle jobber du må velge eller sånn. Men at du kan få jobbe med det du virkelig liker og få tjene penger på da. Sånn at da kan du glede deg til jobben og ikke tenke at du må forlate ungen i barnehage. Eller at du må liksom gå fra familien eller liksom at du må gå hver eneste dag på jobb. Men at du kan liksom glede deg, for det er det du liker å holde på med. Og at liksom, det er ikke bare en jobb, men det er en interesse. Det er noe du liker å holde på med. For da blir det helt annerledes. Så hvis det kunne vært litt mer sånn i fremtiden, så tror jeg det hadde vært mye bedre på mange måter. Jeg tror jeg har vært på jorda flere ganger, for jeg synes det er litt rart at det eneste vi skal gjøre, altså det må jo være, mange stiller jo seg spørsmålet, hva er meningen med livet? Og jeg tror det er veldig mange meninger med livet, men jeg tror meningen også at du skal leve livet og lære ting, og liksom være en del av å gjøre verden til et bedre sted da, på mange måter, på den måten som du er meint til å gjøre det på. Og så, altså det er litt rart hvis det eneste du skal, liksom, hvis det eneste er at du blir født, og så lever du et liv, og så dør du. Jeg synes det er litt rart hvis det er det eneste som skjer. Så jeg tror det er sånn at du har flere liv på jorda.
tror jeg da. Jeg tror det er flere som tror det. Men fordi jeg synes det er rart hvis det eneste er bare at du lever, og så dør du. Fordi det må være mer enn bare døden. Altså, det må være noe mer etter da. Fordi jeg tror at alle har en viktig oppgave på jorda. Når de blir født, så har de en viktig oppgave de skal gjøre gjennom livet. Som er i sammenheng med det de interesserer seg for, og det de holder på med. Så det er derfor jeg tror det kunne vært veldig viktig angående skole, at du kunne få holdt på med det du heller, ville holde på med, og det du liker. For da kunne du fått gjort det mest mulig i livet, enn å liksom kaste bort masse tid på ting du egentlig ikke vil holde på med, og ting du ikke liker. For da får du masse visdom om ting som du kanskje egentlig ikke interesserer deg så masse for, og kanskje ikke er så veldig viktig. Men at du heller da kunne fått visdom om ting du virkelig interesserer deg for, og det som har noe med det du bør gjøre på jorda da, og noe som liksom er meningen med deg da. Noe som er grunnen til at du er her. Det er av og til som om hvis du går inn til tre, så du vet hvis du klemmer en person du er veldig glad i, så da føler du at du er ett med den personen. Det er ikke som om du er med tre også, for du får en sånn godhetsfølelse inni deg. For eksempel hvis jeg klemmer mamma da blir jeg sånn, hvis jeg klemmer bamse, så får jeg ikke samme følelse. Da åpner på en måte ikke hjertet seg, men hvis jeg klemmer noen, så blir jeg helt sånn, da klarer jeg på en måte å bli varm inni meg og sånn. Da kjenner jeg det inni meg at jeg er ett med den, eller at jeg blir veldig glad da. Og det er akkurat som når jeg klemmer mamma, og det er akkurat som når jeg klemmer mamma når jeg klemmer tre. Da er det som om jeg får den følelsen. Da føles det ut som at du faktisk klemmer, du blir på en måte varm inni deg. Akkurat som, for det er jo levende. Du får den samme klemmefølelsen som når du får når du klemmer en ekte levende person. Du må ha mot til å være deg selv, men ikke miste mot det fordi du er deg selv. Altså, du må jo ikke være flau over den du er. Det blir jo helt feil. Du skal være stolt over den du er. Du skal ikke være flau over det. Du skal ikke tenke at bare fordi at andre kanskje sier det teit, så er det teit. Du må jo være stolt over den du er, for det er jo den du er meint å være. Du kan jo ikke være noe mer enn det. For altså, det blir jo helt feil hvis du ikke skal være deg selv. Det er jo den du er meint å være. Hvorfor skal du gjemme deg bak en maske? For at du er redd for hva andre synes. Det er jo egentlig helt idiotisk, hvis du tenker på det. Altså, du må jo være stolt av den du er. Du må jo være stolt. Hvorfor skal du liksom ikke vise det du liker å holde på med, liksom, bare fordi at andre kanskje synes det er teit? Kanskje de egentlig liker det, men siden de gjemmer seg bak en maske, så da kan de kan ikke si det. For tenk, hvis alle bare hadde tatt av seg den masken, så hadde jo alt vært fint. For alle tenker jo, hva om den tenker da, men hvis alle tenker da, så hvorfor kunne ikke alle bare være seg selv, hvis alle tenker da? Det er jo helt sykt at det skal være sånn, at vi skal være så usikre at vi ikke tør å vise hvem vi faktisk er, og at vi ikke er stolt over oss selv og hvem vi er, men at vi heller skal velge den masken, og heller liksom støtte oss på den da. I stedet for å heller støtte oss til oss selv og vise den vi faktisk er. Fordi modigast er du jo hvis du faktisk er den du er. Og det er jo da du virkelig kan liksom få deg en god venn. Eller det er da du mister på en måte litt deg selv hvis du ikke er deg selv da. Det er som om du liksom ikke kjenner deg selv lenger. Så hvis du for eksempel en gang velger å ta av deg den maske og at du har hatt den på lenge, kanskje du ikke husker lenger hvem du er. Så det jeg synes er veldig, veldig viktig, er at du på en måte må være stolt av den du er, og tør å være den du er, for det er den du er meint å være, og det er den du egentlig bør være hele tiden. Og hvis egentlig, jeg tror egentlig at alle har lyst til at du skal være deg selv, men i og med at alle ikke er seg selv, eller ikke alle, men de fleste ikke er seg selv, så er det jo ingen som sier ifrå. Så jeg tror det er veldig viktig at du må ha mot til å være den du er, men ikke miste motet fordi at du er den du er.
når jeg ikke føler meg god nok, og alle raser forbi, og ingen vil høre på det jeg har å si. Når tankene vokser og blir store som fjell, da må jeg tørre å være tro mot meg selv.